Det vi egentlig gjør nå at vi dobler både kjøttproduksjon og eggproduksjon. Vi føler vel at det det som må til for at vi skal ha en arbeidsplass begge to. Vi merker jo optimismen godt. Vi har jo mye mer forespørsler nå enn vi har en del år siden. De som flinke I dag, de gjør det godt og tjener penger. Kundene blir mer profesjonelle, de blir mer krevende. Det ikke uvanlig at en gårdbrukerfamilie investerer 10 millioner og mer til. For oss det jo viktig å holde seg faglig oppdatert, og det gjør vi jo på en sånn messe der det vises nyeste nytt av teknologi, og du har fagseminar. Og ikke minst så det jo veldig viktig å treffe kundene. Kjennskap til kunden veldig viktig I kreditbehandlingen vår.